Hei folk, og velkommen tilbake til en ny vlogg. Jeg er faktisk tilbake i Ålesund. Jeg har gitt opp allerede og flyttet tilbake igjen. Det har jeg ikke, men jeg har en grunn til å være her faktisk. Vi blir her ut i uka. Og det var fordi, jeg vet ikke om folk husker det, men jeg hadde jo, før den jobben jeg har nå, så snakket jeg jo litt om på stream og sånt i 2020 at jeg hadde en liten jobb der da, som jeg fikk liksom gjennom skolen. Der jeg var liksom assistenten til en regissør av en dokumentarfilm, der jeg gjorde litt forskjellig type arbeid. Og nylig fikk jeg en mail om at den faktisk var ferdig, og jeg ble invitert på sånn før premiere av den i Ålesund nå, på Kulturhuset. Derfor er jeg kledd litt fancy nå, akkurat tilbake igjen derfra. Så det var veldig kult å kunne dra på før premiere av en film som jeg faktisk er kreditert for å ha jobbet med, en ordentlig dokumentarfilm. Jeg vet ikke når den blir tilgjengelig på nett og lignende, men jeg skal definitivt linke til den i beskrivelsen og kommentarfeltet når den er tilgjengelig, hvis folk har lyst til å se den. Jeg burde dokumentert turen ned dit egentlig, med utreise fra leiligheten og på flyplassen og alt det der, men vi har egentlig bare stresset oss hele veien ned dit. Det var liksom alltid noe vi ikke hadde tid til egentlig, så det er hvorfor jeg plukket opp vloggen her. Men en nevneverdig ting er jo at jeg dro til Oslo, flyttet dit. Så klarte jeg å finne en sånn random jente på Instagram og lure henne til å bli kjæresten min. Så det her er Elisabeth, alle sammen. Hei alle sammen, mitt navn er Elisabeth. Veldig hyggelig å kunne endelig introdusere meg selv på den kanalen her. Det har vært en reise, egentlig, å bare bli kjent med Nico, og liksom den han er på kanalen, og liksom hvor mye den betyr for han, og liksom den personen han er i virkeligheten. Helt fantastisk person. Og nå har han klart å lure meg med på tur til Ålesund. Hva synes du? Den byen, så langt? Den snakker for seg selv. Se på liksom utsikten. Den snakker for seg selv, liksom. Nå er ikke vi der det er beste utsikten, vi er faktisk... Jeg lurer på om det her er et av de få rommene dere faktisk ikke har sett før i huset. Og grunnen til det er fordi at det her er liksom ikke... Det her er ikke en del av mainhuset. Det er liksom avskilt fra resten av en egen inngang. Ellers har dere sett alt egentlig, men det her er en hybel nede. Dere har kanskje sett inngangen. Liksom med hovedinngangen så er det en annen dør, ikke sant? Det er inn der. Så når vi har besøk og sånt, så bruker folk å være her nede. Så vi bare søv her nå når vi begge to er her da. Så det her vi kommer til å være nå ut uka i hvert fall. Jeg må jo vise Elisabeth alle de beste plassene i byen. Det er jo en veldig fin by, selv om det er mektig kjedelig å bo her, men det er en veldig fin by. Vi skal gå i byparken og mot til fjellstua selvfølgelig, og vise det utsiktet. Jeg gleder meg til å utforske byen i lag med det. Eller la det utforske den i lag med meg. Ja, det er bra. Det gir meg mening. Ok, vi gikk ut bare for å endre litt scenery her. Nå er jeg jo med hovedinngangen til huset, så det jeg drev og snakket om i sted var her er åpenbart hovedinngangen, og her er det en annen dør, som dere kanskje har sett i andre videoer, og det der inne i hibelene. Vi søv der for øyeblikket. Forresten, Elisabeth driver jo også litt med sosiale medier. Hun har jo faktisk flere følgere med og ganske masse mer også. Så dere kan gjerne følge Elisabeth på Instagram og på TikToken henne. Jeg kan plugge det på skjermen, jeg kan plugge det i beskrivelsen, hvis dere vil bli mer kjent med henne på hennes egne medier. Du snakket jo om å starte din egen YouTube-kanal også. Hva slags type ting har du tenkt å legge ut der? Jeg har lyst til å legge ut tips til hvordan man overlever videregående. Jeg har lyst til å legge ut social experiments. Jeg har lyst til å legge ut egentlig liksom sånn kanskje prank-videoer, på tips. På alle. Alright. Men jeg lager content, og følg meg gjerne på Grammen. Gjør det. Hei. I dag er det onsdag, og så skal vi på middag med moren til Nico. Jeg gleder meg veldig. Vi skal spise kinesisk mat. Er du gira, Nico? Ja, veldig. Det blir godt å spise der igjen. Det blir veldig godt å smake på Ålesund sine, hva skal jeg si, det Ålesund har å by på. Ok, så da har vi nettopp vært ute og spist på en kinesisk restaurant på Longcheng, tror jeg man uttaler det, og der for første gang. Hva synes du om maten, Elisabeth? Maten var veldig god, altså god service. Tok litt lang tid med dessert, men jeg skjønner jo at de har mange gjester, og de prioriterer de som er sultne da. Ja, men det tok liksom lengre tid med desserten enn selve maten, sånn dobbelt så lang tid minst. Men det var veldig god mat der. Veldig glad for at vi dro ut og spiste med mamma. Tore var dessverre vekk den dagen her, så han fikk ikke blitt med, men du har jo hilst på ham i hvert fall. Nå er
vi i byen. Jeg tenkte å bare vise Elisabeth litt rundt. Jeg nevnte det kanskje tidligere. I motsetning til når vi er i Oslo, der du egentlig viser mer rundt, så er jeg faktisk kjent i den byen her. Sånn veldig kjent også. Det burde jo være etter å ha bodd her så lenge som vi har. Ja, og jeg hadde med kamera, vet du. Vi tok noen klipp av maten. Det bare døde. Det bare tillater seg selv å dø somehow. Så nå må vi vlogge med mobil i hvert fall i dag. Det smerter meg veldig langt inn i sjela med å måtte gjøre det. Men det er i hvert fall decent kamera oppi, og ja, det er bedre å få dokumentert det enn det ikke gjort i det hele tatt. Elisabeth, nå er vi på vei mot en ny plass her. Vi skal gå nedover her. Jack Sparrow glemte båten sin da. Det gjorde han. Han har vært opptatt i en rettssak i det siste. Kan ikke filme deg når du filmer meg. Filmception. Hva synes du om sentrumområdet her? Midt i byen. Jeg liker det. Jeg synes det er veldig koselig her. Det er veldig fint her, og det er fint i Oslo, så det er sånn, du har 2 hjem nå, så det er jo fint. Jeg er enig. Det er veldig koselig å ha den plassen her og komme tilbake til, men jeg har blitt veldig glad i Oslo på kort tid. Skal vi gå litt mer rundt? Yes, det kan vi. Ok. Der vi går nå, den her gjennomgrodde Stiners, gikk opp her cirka hver eneste dag når jeg fortsatt gikk på videregående, og egentlig ungdomsskolen og barneskolen også. Er det jo? Jeg bor jo kind of oppe på et fjell, eller bodde, jeg bor ikke i Ålesund nede, men det her er kind of bare sånn den tyngste, mest bratte, vanskeligste delen med å komme seg opp. Når vi først er oppe på den bakken her, så er det bare en nedoverbakke til huset, og da er vi fremme. Så nå har vi gått litt rundt ute i Ålesund her. Yeah. Elisabeth har fått litt omvisning. Vi skal også gå litt mer rundt i morgen, of course, så det blir bra. Men nå begynner det å bli ganske sent, og vi er bare på vei tilbake igjen til huset. Skal ha en litt rolig avslutning på dagen, og legge oss, og ja, det blir godt egentlig. Tror du ikke? Jeg tror det. Ok, alle sammen, endelig tilbake til å filme med kamera igjen. Vi filmet jo litt med mobil tidligere fordi kamera døde uten tillatelse. Men nå er vi oppe på Aksla her. Fra at vi skal Oculus-serien, så var det jo i skogene her vi filmet det. Helt på å ta med Elisabeth til fjellstua, hun har ikke vært der ennå, og jeg må jo ta med dit når hun er i Ålesund. Det er jo liksom der alle bilder av byen er tatt fra. Det er sånn hovedattraksjonen på mange måter. Akkurat nå holder vi også på å vlogge. Vi er live fra mobilen min med en real-life stream. Verste filmen, X. Åja. Hei vloggen. Hei vloggen, så er Finito. Jeg vet ikke om vi får filmet mobilskjermen bra, men ja, i hvert fall Finito, Theo, Daniel, Thomas, for å nevne noen i hvert fall, som er i chatten akkurat nå. Som sagt, vi er på vei mot fjellstua, skal vise litt av utsikten der. Jeg tror vi må få live-reaksjonen din når vi er der, egentlig. Og vi gjør en Q&A på stream akkurat nå, så shout out til alle som var innom streamen. Jeg vet ikke hvor lenge det var og sånn, men vi basically bare svarer på spørsmål. Vi er masse ute og går tur og sånn, så jeg vet, kanskje vi kommer til å streame litt oftere og sånt da. Jeg tror han vil ha flere real-life streams generelt, egentlig. Ok, jeg plukker opp igjen kameraet når vi er på fjellsida. Oi, holder på å døde. Jeg holdt på å miste mobilen i stedet, og jeg bare var Spider-Man tidligvis. Jeg bare, og tok den imot. Nå er vi på fjellstua. Rett og slett bare gå fram og se ut. Du vil ha reaksjonen din. Som sagt, alle bilder av bilen er tatt herfra, basically. Jeg gleder meg. Skal jeg lukke øynene? Du kan det. Vent da, bare gå videre i SafeStop. Jeg må ikke miste mobilen din da. Nei, fortsatt. Jeg er så redd for å miste bilen. Stopp. Og åpne øynene dine. Oh my god. Nå er det litt grått og regnete, men det er veldig, veldig fint der. Wow. Det ser du jo rådhuset. Vi var jo der nede i går, så vidt. Vi var spist i går også. Ja, nå er vi på toppen. Wow. Der kan enda høydepunktet av byen. Au. Og da, folkens, er vi tilbake igjen i leiligheten i Oslo. Vel, Elisabeth dro hjem til seg selv, fordi at vi har vært i lag siden sånn, ja, forrige søndag, noe sånt. Så basically en hel uke. Det var en veldig, veldig hyggelig tur. Så glad for at jeg endelig fikk stukket tilbake igjen til Ålesund en tur. Forventet at det skulle være kind of snålt, med tanke på at det var liksom første gang jeg kom tilbake dit etter å ha flyttet ut. Og nå har jeg vært borte i flere måneder, og bare å være tilbake der i byen og hus og sånn, uten å sånn faktisk bo der, men heller være på besøk. Tenkte det kom til å bli litt snålt, men til min overraskelse så
så var det kind of bare som at det føltes som at jeg var der i går, når jeg først kom dit igjen. Som var litt rart, men på mange måter veldig bra følelse også, egentlig. Men jeg merket at det er godt å være tilbake igjen i Oslo. Jeg antar at moralen med historien er at det viser seg at det som føles mest ut som hjem, er egentlig bare basically der PC-en din står. Men det var veldig, veldig kult. Hele opplevelsen med å se filmen bli ferdig, som vi jobbet på. Besøke familien igjen, introdusere dem til Elisabeth, og de kom jo kjempegodt overens. Så fikk sett noen venner så vidt. Og vi reiste superduper tidlig om morgenen. Jeg vet ikke om vi nevnte det tidligere. Det var til og med fare for at flyet vårt skulle bli stilt inn på grunn av streik. Men det skjedde heldigvis ikke, så vi kom oss hjem i tide. Elisabeth måtte jo jobbe relativt tidlig på dag nå på lørdag, som var hvorfor vi måtte tilbake da. Det gikk ikke fly på fredag. Så vi måtte våkne liksom 4:00 nå, eller noe sånt om morgenen, og vi var så trøtt på flyet og på flyplassen. Tror det var veldig godt for begge to å komme seg hjem og få sove litt mer og sånne ting. Fint å ha en vlogg igjen nå. Det kommer også flere vlogs snart der dere får se litt hvordan det faktisk har blitt i leiligheten nå, og bare livet i Oslo, så jeg flyttet ut en liten update på det. Men det er på tide å avslutte for den gangen her, så tusen takk for at dere så på. Trykk abonner, bli med i Vintramen i dag. Så snakkes vi i neste stream eller video. Ok folkens, ha det bra!